En norsk tidsmaskin sjøsettes i dag basert på dugnadsarbeid rundt omkring i hele landet. For nå kan du reise i tid på mange steder i landet ved hjelp av bilder. 110 år skiller bildefotograf Roy Mortensen tar nå, og bildet han har med seg. Motivet tas med helt lik vinkel, for at det skal være mulig å reise i tid på dette stedet i Lillestrøm. Bildet har en verdi for dem som kommer etter. Og det kan jo, ja, det er spennende å se på og fortelle en bra historie. Fotografen har vært med på en landsomfattende dugnad for å lage en tidsmaskin på nettet, som gjør det mulig for folk å reise i tid mellom bilder. Jeg tenker at folk setter pris på å se hva som har skjedd i byen. Folk skjønner jo at det har ikke stått en betongbygning der hele tiden. Tidsmaskinen lar deg sammenligne før og nå. Hvordan så ditt nabolag ut da du var liten? Hvordan så det ut da dine foreldre eller besteforeldre vokste opp? Eller du kan reise enda lengre tilbake i tid. Det var Kurt Roar Wilhelmsen som hadde ideen etter at han fant gamle bilder som faren og farfaren hadde tatt fra Karmøy. 10 000 bilder senere er en gratis tidsmaskin klar. Sævlandsvik, sjøhus i 2014, så har du samme sted i 1955. Nei, det er en drøm om å lage en tidsmaskin, vet du. Så det handler om å reise i tid og bilder og historier. Og la folk i et lokalmiljø kunne samarbeide om å skrive sin lokale historie.